For ett år siden, i november 2019, debuterte Vegard Tryggeseid som forfatter med boken «Historien om Norge, år 10.000 før Kristus til 2019, de vanskelige årene». Tryggeseid var på det tidspunktet et uskrevet blad i litteraturmiljøet, og for bokens hovedinvestor, Morten Ramm, lå det en tvilende uro rundt hvordan salgstallene ville se ut. Tankene mine om salget av boka, det var at dette kommer nok ikke til å gå så veldig bra, men jeg tror at noen av fansene til Vegard vil lese. Det var det jeg trodde. Det var det jeg tenkte, at de mest hardcore fans, de vil gjerne ha et eksemplar, fordi de liker Vegard og hans type humor, men jeg tror ikke utover det at det skulle gå så bra. Men nå viste det seg at nå er vi på tredje opplag. Jan Bøhler har kjøpt boka. Er dette tatt opp etter boken gitt ut? I løpet av 2020 er det blitt solgt over 1600 eksemplarer av Tryggeseids bok. Utgivelsen var med andre ord en suksess. Og for å holde på fremdriften begynte Tryggeseid og Ramm å planlegge en lydbokversjon av historien om Norge. Det første og viktigste de måtte svare på var: hvem skal lese inn boken? Og Tryggeseid og Ramm, de siktet både høyt og bredt. Tidlig i prosessen så var vi faktisk innom Einar Førde, tidligere kringkastingssjef i NRK. Og du vil kanskje nekte for det, men han ble nevnt og vurdert seriøst tidlig i prosessen, ja, før vi fant ut at han var død. Nei, det var akkurat derfor jeg sa at det går ikke. Fordi vi fant ut at han var død? Nei, jeg fant ikke ut av det. Jeg visste at han var død. Og så var vi innom Erik Horneland, tidligere trener i Rosenborg. Nei. Til slutt falt de ned på at de måtte gå for en skuespiller. Og på ønskelisten over skuespillere var det en som raget høyere enn de andre. Vi trengte en som ga oss den troverdigheten, tyngden, og ikke minst hadde en ekspertise å lese inn bøker. Og vi ville også ha en av de dyreste innleserne i Norge. Ja. Han har lest inn Fluens herre, for eksempel. Ja, og klassiker. Ikke veldig mye annet enn det. Nei, eksklusiv. Men jeg tok en prat og spurte om han var villig til å lese en bok her. Og hva er hans navn? Nikolai Klevebrok. Nikolai Klevebrok, en av Norges mest etterspurte og rutinerte skuespillere, trenger nok ingen videre introduksjon. Men selv en størrelse som Klevebrok vet å sette pris på hva som lander i fanget hans. Det er noe med at nå har jeg jobbet i over 20 år, og jeg har erfart det at man skal sette pris på de store mulighetene når de kommer. Og det er viktig å oppdage dem i det de er der, og sette pris på det i det de oppstår. For Klevebrok var det ikke vanskelig å bli engasjert over oppdraget. Han visste at det var en svært ettertraktet jobb. Og han hadde, som mange i hans bransje, hørt rykter om hvilke storheter som var på shortlisten. Altså, jeg vet ikke sikkert hvem andre som var med i hvert fall i shortlisten om å få lov å lese den, men det jeg har hørt, det er at Krumpen var veldig aktuell, og Anne Holt. Og det er klart at da skjønner du at da er du oppe og nikker med de store, liksom. Så det er klart at jeg ble litt nervøs da, og tenkte at nå går det toget. Jeg hadde trodd at det skulle gå for en annen, altså en Torbjørn Harr, eller en som har hatt mer suksess i utlandet. Klevebrok er topptrent i å vente i spenning på ulike oppdrag. Og den unike evnen dro han fordel av i tiden opp mot det offisielle tilbudet. Altså, det er jo noen måneder siden jeg fikk vite at jeg var aktuell. Og det er klart at da kokte det veldig for meg. Men jeg skjønte at denne beslutningen kom til å ta tid. Og da var det viktig for meg å prøve å leve vanlig, normalt, ikke tenke så mye på det. Sånn at det ikke preget hverdagen min hele tiden. Så det jeg gjorde var at jeg så en del på Netflix. Jeg så en serie som er, eller en dokumentarserie, den som heter The Last Dance. Som er en slags dokumentarserie fra basketballverdenen i USA, da, fra NBA. Veldig inspirerende. Jeg synes i hvert fall den var bra. Og det er klart at den passasjen som handler om at han plutselig skal bli baseballspiller, var jo veldig overraskende og spennende å følge.
synes jeg. Men klart at det jeg sitter igjen med fra den serien, det er... snakk om vinnerskalle, for å si det sånn. Det er noe med det at hvis du virkelig vil oppnå noe, så må du også være drittsekk. Du må ha litt spisse albuer og liksom kjøre ditt løp, da. Ikke ta hensyn til andres følelser. The Last Dance var et av årets store lyspunkt for Kleve Broch. Og han har også gjort seg noen tanker om hvem han er på det legendariske Chicago Bulls-laget. Ja, av de på laget så kjenner jeg meg nok mest igjen i Michael Jordan. Så det å være lederen, det kjenner jeg meg mest igjen. Og treneren, Phil Jackson, kjenner jeg meg igjen i. Og Larry Bird. Han treneren på det andre laget. Og spesielt når de møttes i gangen og klemte hverandre. Michael Jordan og Bird, så kjente jeg at jeg kjenner meg igjen i begge to. Engasjementet rundt The Last Dance smittet også over på hverdagen til Kleve Broch. Og det som er morsomt er at etterpå så gikk jeg ut for å kjøpe meg basketball. Jeg var i 7 forskjellige sportsbutikker, og ingen av de hadde basketballer. Det var helt utsolgt. Jeg var i G-Sport, Sport 1, 2 XXL-butikker. Og så var jeg på Anton Sport og en Sport 1 til. Og G-Max. Og ingen av de hadde det. Og det er jo ganske utrolig, for man tenker at basketball er jo liksom noe som mange burde ha, da. Men i hvert fall så dro jeg til slutt på Torshov Sport, og de driver jo ikke med basketball i det hele tatt. De selger jo fotball og andre ting. Og de kunne fortelle at de hadde jo kjøpt inn masse basketballer. Men alt var utsolgt. De hadde solgt alle de også. Faktisk. Og det er helt utrolig at de tenker på at de kjøper så mange basketballer, selv om de ikke selger basketballer i utgangspunktet. Bare fordi de tenker at dette kommer til å bli populært. Det er klart at den økte etterspørselen etter basketballer og andre fritidssysler også kan skyldes den spesielle tiden vi er inne i, nemlig covid-19-året. En periode som også Kleve Broch har måttet ta stilling til. Det er jo veldig spesielle tider. Vi gleder oss alltid vi kan slutte oss i disse tider. Men nå sier jeg jo i disse tider er jo litt spesielle, så sånn er det. Og det er klart at både min nærmeste og mine venner og samfunnet for øvrig har jo vært veldig preget av korona. Og det har vært en sånn tungsinn, da. Og det har vært litt vanskelig for meg, for at jeg har vært så på en måte glad inni meg. Og ivrig og forventningsfull. Og kjent på en skam knyttet til det. Mens min glede kom jo nettopp fra forventningen om at jeg kanskje kunne få lov å lese denne boka. Og så ble jeg veldig glad å se The Last Dance, da. Veien fra bok til lydbok, fra skrift til lyd, har vært lang. Men Tryggeseid, Ram og Kleve Broch er alle enige om at resultatet som nå foreligger er en verdig avslutning på reisen. Nei, altså denne boka, den er såpass velskrevet at jeg tenker at den leser seg selv inn. Det handler mer om å bli med på reisen. Henge seg fast. Bli med på alle svingene. Opp- og nedturer.